synes jeg moro. Jobbe rundt og A-laget, det veldig gøy. For du blir godt kjent med spillerne, trenerne. Og du der oppe på treninger både mandag, tirsdag, onsdag og fredag. Og onsdager her oppe, og så det VSK-hallen de tre andre dagene. Så det veldig gøy. At du får gratis klær, uten tvil. Altså som student så det jo et frynsegode av en annen av verden. Liksom. Jeg tenkte først, jeg hadde ingen joggesko, så tenkte jeg, hva skal jeg gjøre da? For jeg skal jo begynne å løpe litt. Sånn. Og så bare ble jeg frivillig, og så får jeg gratis joggesko hele høsten jeg var i Berga. Så det nok det aller beste. Nei, det jo det, og vi skal sette opp alle reklamene før kampen, og alt skal være på plass i rett tid. Så. Primært så hjelper jeg til litt laget rundt kamp og trening da. Vi har jo andre folk også som kjempeflinke og hjelper det. Mens det som gjør mest egentlig, det jo, jeg jo til stede fordi at jeg skal kunne skrive om laget, om hva som skjer, både i førkampen og selve kampene og etterkampen, og eventuelle ting som skjer. Jeg skriver mye og legger det ut på hjemmesiden vår. Vi driver jo og fyller vann, og gjør klar alt utstyret som skal til en drakt eller kamera, vi der treningskamera. Og finne fram den bagen med håndballer, og vi har jo med seg egne baller, da. Vi gjør jo alt det som vi sier, da. Vi fyller jo vann under treningen, og jobber opp etter noe herlig. Og da, hvis vi skal ha noe sånn poster eller noe søtt, teip og søtt, så går vi inn her som også henter. Nei. Det så bra, altså. Det så lykkelig. Fornøyd med oppmennene? Ja, veldig. Det ikke godt. Det er litt varmt vann på mandager, men ellers er det... Det er litt isbitter og litt sånn der... Trodde du sa at du ikke hadde noen kravstore... Faen ikke sagt. Og sto de og skrøyte av at dere var så snille og ikke noen kravstore, og så kommer du inn. Hva på mandager, da? Nei, jeg synes det ikke er at når man begynte å skrive om det, for de var ikke vant til det, så selv hvis du, la oss si at kampen begynner 6:48 og du reiser hjem, og så er du kanskje ikke hjem for 9:10, så er du veldig sliten når du kommer hjem da. Og da kommer jo noen på chatten at det blir lagt ut nå, og særlig Kristian Rammer, han ja, jeg vil ikke si et helvete, men han veldig aggressiv på at ting skal legges ut. Kom igjen, Oskar! Kom igjen! Full fart! Altså, med Kristians øyne så fyller vi opp 2-3 flasker. Han drikker en del av han står i mål også. Fyller vi opp 2-3 flasker. Er du fornøyd med at du slipper å fylle vannflaskene dine selv? Ja, det deilig, ass. De bytter en lisse til meg, det fantastisk. Guttene fortjener aldri noen verksomheten de får for tiden.